Hallo, hallo, det er Nadexio, og velkommen til en ny giveaway, folkens. Det er juletider, og da må vi jo selvfølgelig dele ut gaver. Det er allerede en konkurranse i gang på kanalen, hvor du kan vinne en PlayStation 4 med LittleBigPlanet 3. Du kan vinne en Nintendo 3DS XL, og du kan også vinne et gavekort hos Multicom.no til 750 kroner. Og det er alt sponset av Multicom.no, selvfølgelig. Men vi stopper ikke der, vi skal også dele ut noen gaver i denne giveawayen, og det er to Black Widow-tastatur. Jeg skal ta og vise dem. Jeg lurer på om kameraet mitt hakker litt i dag. Kan det stemme? Men det er ikke så farlig. Det er ikke så farlig. Så her har vi Razer Black Widow Ultimate, som heter mekanisk tastatur. Jeg håper dere hører meg nå. Jeg skal kanskje bort til mikrofonen. Som heter mekanisk tastatur. Razer Black Widow Ultimate. Eller et klikki tastatur, som jeg liker å kalle det. Da står vel faktisk det oppe i hjørnet her, og klikki keys. Veldig, veldig tungt tastatur. Jeg har aldri opplevd et så tungt tastatur. Men det er en positiv ting, for da slipper du flytta på seg når du sitter og spiller sånn. Så det er sponset av Multicom.no. Jeg skal dele ut to stykker av deg. Da har jeg en samlet verdi på ca. 2000 kroner. Så, yes. Men vi har mer. Vi stopper ikke der. Vi skal også dele ut noen t-skjorter. Ekte gaming t-skjorter fra Multicom.no. De ser sånn ut. Hallo? Sånn. De ser sånn ut på fronten. Da står ekte gaming. Og så har vi bakpå, der er det Multicom.no, ekte gaming. Behagelige t-skjorter. Så jeg har sikret meg selv, jeg måtte ha ego. Men jeg skal dele ut en del av deg. Jeg har en del XL, jeg har en del medium, og jeg har en del small. Så bare sleng dere med i giveawayen, så deler jeg det ut der. Ok, men vi stopper ikke der. Multicom.no flaska, som er da selvfølgelig ekte gaming. Det som er fint med denne flasken her, folkens, det er det at du kan ta med deg på trening, om du vil det, for det er jo sånn sportsflaske. Men du kan også ha på siden av PC-en din, med vann oppi, eller hva enn det du pleier å drikke når du sitter og spiller. Og om du blir litt frustrert i et spill, og rister litt i pulten eller noe sånt, så gjør det ingenting om man velter. For korken er tett, så du slipper å ødelegge tastatur. For jeg har ødelagt mange tastatur med å velte glass og flasker og sånn over tastaturet. Så det er en genial ting. Jeg skal dele ut to stykker av deg fra multicom.no. Så da er det to tastatur, to flasker og en bunch med t-skjorter. Og så utenom det så har vi en konkurranse, som sagt, hvor jeg deler ut en PlayStation 4 med LittleBigPlanet 3, og Nintendo 3DS XL, og et gavekort hos Multicom.no på 750 kroner. Men, vi stopper ikke der. Jeg skal legge til en gave ifra meg, som kom i fanget mitt her. Jeg vet ikke helt hvordan vi klarte å rote det til, men jeg kjøpte i hvert fall LittleBigPlanet 3 på PlayStation 4 digitalt, men så har jeg også et hardcopy, altså CD-versjon O av spillet, som er 100% originalt, som jeg også skal dele ut. Det er ikke alle som har PlayStation 4 enda, men jeg skal altså dele ut LittleBigPlanet 3, et ekstra eksemplar, og du kan jo gi det til en venn eller et søsken eller noe sånt på julaften, ikke sant? Så da håper jeg dere slenger dere på, sjekk ut linken nede i beskrivelsen, og så melder dere bare på giveawayen der. Da ses vi. Ta.